God morgen alle sammen. Velkommen til en reise med meg-vlogg. Klokka er 3:30. Og jeg skal egentlig stå opp 4:30. Og jeg la meg 11:00. Og jeg får ikke til å sove. Jeg har mensensmerter. Og for en gang så har jeg vondt i den venstre kneskåla. Den driver bare og banker. Jeg bare, herregud. Så jeg bare tenkte mens jeg ligger og ja, la oss starte vloggen da. I dag drar vi til Gran Canaria. Der jeg har vlogget 2 ganger før. Ja, 2 ganger før. Flyet vårt går 10:50 fra Gardermoen. Så skal vi ta toget 4:45. Sånn tar 2 timer og litt mer, tror jeg. I hvert fall, jeg får ikke til å sove. Så jeg har bare ligget der og prøvd å sove og spilt kjedelig spill på mobil og hørt på musikk og prøvd å sove. Men det funker jo ikke. Og så har det vært en sånn der bil som har drevet og børstet gata fra grus. Som har kjørt opp gata her. Og så ned igjen, sånn typ 6 ganger. Jeg bare... Herregud, kan du gå og børste gata et annet sted? Du har sikkert fått vekk alt nå. Så ja. Forrige Gran Canaria-vlogg fra i fjor sommer. Den fikk oppi, var det 9000, tror jeg. 9000 views. Så jeg håper at den her slår den rekorden. Rekorden. Slår 9000. Og i dag er det den 11. Og det at vi drar såpass tidlig, er at det var billig billetter, og så har Vida søkt om fri, jeg har søkt om fri, og begge to har fått det. Så Vida har fått ekstra lekser, for Vida går i 3. klasse, og hun slutter ikke før den 21. Og jeg slutter egentlig den 19. Men vi fikk fri. Så Vi skal reise med et charterfly som heter TUI, som jeg ikke har kjørt med fly, men det er så å si samme som Thomas Cook. Hvis noen bryr seg. Så jeg heter Søren hva jeg skal gjøre nå. Jeg har på vekking 4:30. Mamma har på vekking 4:30, for hun var redd at hun skulle ikke våkne av vekkinga. Men jeg er jo våken, så det går helt fint. Ja, så håper det blir en gøy vlogg. Og jeg kommer til å gjøre sånn som i fjor, at jeg... lager rett med meg vlogg, og mens vi er der nede, så vlogger jeg litt sånn av og til når jeg har lyst, og putter det inn i rett med meg vloggen, sånn som i fjor. I forrige video med Vida, så linket jeg video til forrige Gran Canaria vlogg, eller GC, som jeg alltid har sagt. Ja. Så da snakkes vi hvis når jeg går på bad eller et eller annet sånt etterpå. Ja, det ble 0 soving. Jeg klapper meg 3:30. Og har stått opp. Og jeg vet ikke når vi skal gå ut her. Det er nei, kanskje ikke. Nei, ikke 4. 4:15. Jeg sto opp 3:50 og gikk ned. Jeg bare, nei, det gidder jeg ikke. Så nå er kofferten klar, og sekken min er klar, og skal vise dere etterpå. Så får jeg se hvor mye jeg greier å filme blant folk. ja, panneluggen min. Jeg liker den, jeg ligger rett, hvis den gjør det. Men jeg liker best å ha håret ned, men nei. Outfitten min, det er en genserkjole som står soaked på. Og bare tights. Og så er det kult med Adidas det, men de er så varme, så jeg måtte ha Converse. Ja, det er komfortabelt å reise i hvert fall. Så vi snakkes vel en annen dag faktisk. Nei, etterpå. Nå har vi kommet på togstasjonen, og klokka er nærmere 4:30. Og toget skal gå 0448. Er du klar i det? Ja.
Jeg er også litt scared. Men jeg gleder meg til å lette av. Ja, men det er på flyet. Jeg vet. Man letter ikke av på tog. Fortsatt så gleder jeg meg. Så jeg gleder meg veldig mye til å ta tog. Vida skal spise gifler, og så skal vi spille på paden til Vida. iPaden altså. Vida, vil du vise outfitten din? Vida har på seg en grå kaprobukse, en t-skjorte og en rosa kardigan. Og jeg har på meg det jeg visste i sted. Og nå står mamma og danser bak kamera. Og nå skal vi vente på toget, og så filmer vi sikkert med på toget. Nå har vi kommet oss til Gardermoen, og nå står mamma og skal ta ut litt penger. Nei, ikke ta ut veksel til spansk. Nei, jeg skal ta ut. Ta ut også. Ok. Så skal vi vel kikke inn bagasjen og gå inn sikkerhetskontrollen. Og så skal vi få noe å spise. Håper jeg på. Det er sulten. Hva var det som spennende? Hva var det? Det er også. Må vi på tax-free. Vi tar bussen hjem, og mamma er flau igjen. Vi skal ta bussen til Puerto Rico, og så skal vi ta taxi opp til hele. Vil du være med videre? Nei. I hvert fall. Vi er dødslitne, så vi skal vente på bussen og komme oss på bussen. Nei, men det var kamera på igjen, du. Altså, i går, jeg var så slitne, så i går når vi kom hjem var så var klokka nærmere 4. Da pakket vi ut ovnen, og jeg lå inne på soverommet og sov. Og så gikk vi ut og spiste og handlet, og gikk hjem igjen. I dag begynte jeg heller ikke vloggen i dag tidlig. Og nå er klokka 4:05, og vi har vært... ved bassenget, ja. Takk for det, Vida. Og så kommer vi inn her ved 3-tida, så er jeg dusjet. Nå er mamma inne og dusjer. Og vi skal ut og... spise og shoppe. På Puerto Rico senteret, som er nede i gata. Spise og shoppe. Ja. Ja, vi skal spise, og vi skal ikke shoppe. Jo. Nei, vi skal ikke shoppe. Jo. Nei, du, mamma sa at du kan få lov til å kjøpe deg én ting. Ja. Det er ikke å shoppe. Ja, vi skal kjøpe mat derpå. Så har jeg filmet litt med mobilen min under vann, med sånne greier jeg kjøpte på Wish. Så jeg setter inn det et eller annet sted i løpet av vloggen. Ja. Så vi er fremdeles slitne fra i går. Og... ikke jeg. Ikke du? Og Vida, hun er så brun. Stopp. Okay. Liksom her er skyldig. Vida, må sitte stille. Vida, der er skyldig hennes. Hun er dritskyldig. Nei, du Vida. Sorry. Ja, men du har ikke bub da. Ta vekk det i klippet, ok? Nei. Jo. Nei. Jo. Nei. Nei. Det var flert. Vida, du har ikke bub. Det går bra. Ja, hallo. Wow. Så nå er mamma ferdig å dusje, alle er klare, så skal vi ta taxi ned til Puerto Rico-senteret. Jeg sa taxi, ikke taxi. Jeg sa taxi. Du sa taxi. Og så skal vi spise og handle litt. Og så skal vi så på TV-turen. Vi da?
Du er pain in the ass. Oh. Vet du egentlig hva pain in the ass betyr? Vondt. I? Et eller annet. Vondt i rumpa. Så det var liksom hele for oss. Ah, jeg er solbrent der, Vida. Au. Så jeg kommer tilbake, vet ikke, i kveld eller bare, vi får se hvor det blir. Det blir en sånn rotevlogg. En sånn vlogg litt når man vil, så. Vi snakkes når det blir. Hei sammen. Ja, jeg står oppe i bikini hvis noen lurer. Det er tredje dagen, klokka er... var nærmere 6 på kvelden. Og det vi har gjort i dag har bare vært hjemme, og mamma har vært hos frisøren, og vi har spist og litt sånne ting. Og jeg er så sykt solbrent bak på ryggen og på rumpa, så vi skal gå og bade nå, nå som det er skygge i bassenget, så vi ikke blir mer solbrente. Jeg er dritrød der, og se der da, det gjør dritvondt. Så det er liksom det vi har gjort i dag. Altså, jeg kommer til å vlogge når vi skal til Mogan, og jeg tror ikke jeg skal ta med når vi skal shoppe. Men jeg blir sånn natt og frem. Så nå skal vi dra og bade. Det er bikini fra i fjor. Ja. Så, au. Ja, vi har spist is i dag. Vi har spist noe som heter aupa. Det er sånn trykk opp is. De har i ananas, de har i jordbær, de har i apelsin og sitron, lime. Ja. Så jeg spiste med jordbær som heter fresa, og Vida spiste med apelsin. Smak. Så skal vi gjøre bare det. Jeg tror mobilen min er på lading, så jeg kan ikke filme noen annen dag, men en annen dag. Jeg er så vondt bak der. Hvis jeg greier å filme bak deg. Nå skal vi i hvert fall gå og bade. Så snakkes vi igjen i morgen på dag 4, eller en annen dag. Nå er vi og bader i badebassenget. Og jeg har på sånne mappe som man kan bade med. Som man kjøpte på Bovish. Og jeg har på meg t-skjorte, for jeg er dritsolbrent på ryggen og på skuldrene. Vi er solbrent på skuldrene. Ligger der som, vet ikke jeg, tørr. Så vi bader. Det da! Det var veldig deilig. Kast meg. Kan jeg det med en hånd da? Det er kjempegøy. Nå har vi vært og badet, og det er alltid godt med mat når vi har badet. Så her har jeg pan med smør og tortilla. Og brus som heter Klipper, veldig god. Vile har pan med Nutella. Har du smøren i? Nei. Og Klipper. Og du dykka kjempe mange dager i dag. Jeg svømte under vann. Og du har Nutella hele fjeset mitt da. Men det gjør ikke noe. Og så ser vi på tysk alkali, faktisk. Så alkali er jo barndoms favoritt. Ja. Hei! Ja, nå har ikke jeg vlogget på evigheter. Dette er dag nummer 7. Dette er mandag, og vi kom for mandag. Ja, dag 7. Liksom, det at jeg ikke har vlogget, men vi gjør ikke så veldig mye. Vi soler oss, eller vi er oppe ved bassenget, vi bader hele dagen, vi går ut og spiser, eller så lager vi mat her. Her om dagen var vi ned på Puerto Rico-senteret, som er der. Kan man se. Puerto Rico-senteret. Og liksom det eneste vi har gjort nå, det er å... I dag har vi vært og badet. Klokka er nærmere 4, litt over 4, tror jeg. Og vi skal møte noen venner nede på Puerto Rico-senteret og spise. Klokka 6. Så mamma er vi der i dusjen, og jeg står med bikini og håndklipper. Og jeg spiller kabal. Liksom... Jeg har tatt noen videoer på telefonen og noen bilder, så vi skal shoppe i morgen. Der hvor på Las Arenas, der de har Primark og Pull & Bear og mye annet kult. Så jeg kommer ikke til å vlogge der, men da tar jeg bare bilder.
Så ja, jeg synes den vloggen fra fjor når vi var her var gøyere. Men ja, vi får gjort det. Jeg har blitt litt brun, men jeg har blitt veldig solbrent bakpå. Og vet du, jeg har blitt å flasse veldig, så jeg må smøre meg når du kjøter på. Så vi skal spise kinamat etterpå, der vi var siden vi bodde her. Ja, det er ikke så mye mer vlogg egentlig. Vi gjør ikke så mye annet, vi sier her og bader, vi går her og spiser mat, eller går ut og spiser, og spiller på kveld og legger oss. Det er det vi gjør. Vi bare slapper av og koser oss. Så, ja. Og i går, jeg sov jo med Vidar i natt, de 3-4 siste nettene. Da er det jeg sover med. Og der er det en nabo, det er spanske. Det er en jente der på sånn 12-13 år, tror jeg. 12-15, ja noe sånt. Og hun sang på Ed Sheeran, Shawn Mendes, Cheryl Poole, Justin Bieber og noen andre greier. Og når hun skulle synge, så skalv hun så mye. Jeg bare begynte å le. Og hver gang vi le, så lo hun så stoppet hun å synge. Og så synger hun igjen. Men nå skal jeg spille gammel. Jeg har lagt opp. Sånn som jeg har spilt i fjor. Så får vi se om det går opp. Jeg fikk den opp i går kveld, men som det går opp nå, i hvert fall. Hei, jeg så bare BH, men jeg skal bare komme inn for å si en liten ting. I dag er det fredag, den 22. juni, og vi reiser hjem på mandag. Jeg vil ikke hjem. Så Vida er hos frisøren nå, med mamma, for å klippe seg. Og jeg står her og skal klippe meg og gå opp til de. Så i dag så skal vi til Arginegin og vise videre litt rundt der. For der har, når meg og mamma bodde her, så bodde vi mest i Arginegin. Så vi skal ta taxi dit, tror jeg, eller buss, har ikke peiling. Ja. Og så skal jeg ha på meg en sånn deilig shorts fra H&M. Og den her som jeg kjøpte på Primark. Sånn en liten crop top-ish. Ja, altså det blir ikke noen innkjøpsvideo. Jeg bare legger til bildet av det jeg kjøpte, for det var ikke så mye. Så jeg legger noen bilder her, hvis jeg husker det. Ja, jeg bare... Jeg orker ikke ha med dere, for det er så mye å passe på veske, passe på kamera, passe på telefon. Så da tar jeg bilder og sånt med telefonen og legger til. Ja. Nå skal jeg klippe meg. Så skal jeg gå opp til de.